Takk for det, president. Situasjonen i den samiske reindrifta er utfordrende. Vinteren vi har lagt bak oss har vært svært snørik, og været har vært ustabilt. Sammen så har det skapt en beitekrise som vi er nødt til å ta på alvor. Derfor er det viktig å ta ut rovvilt av hensyn til nettopp beitenæringen, selvfølgelig innenfor rammene av den todelte målsetningen. For å få til det så har vi hvert år gjort omfattende uttak av nettopp rovdyr. De siste årene så har konsekvensen av det vært at vi har tatt ut ca. 200 rovdyr hvert år. Å sikre at kalvingsområdene for tamrein er fri for rovdyr er ikke mulig innenfor den todelte målsetningen. Reindriften dekker jo ca. 40% av fastlandsarealet i Norge, men det er ikke tvil om at denne vinteren og våren har vært spesielt vanskelig. Derfor er det veldig bra at Stortinget har støttet regjeringen i å øke bevilgningene til kriseberedskapsfondet med 20 millioner kroner ekstra, nettopp for å avhjelpe reineierne i situasjonen de nå står i. Det vil legge bedre til rette for god dyrevelferd og støtte opp om fremtidig produksjon, blant annet gjennom innkjøp og transport av nettopp reinfôr. Det betyr at reindriftsavtalen sammen med denne økningen i kriseberedskapsfondet finansierer nå da en rekke tiltak for å håndtere denne beitekrisen med totalt ca. 40 millioner kroner. Det betyr at alle som søkte om støtte til innkjøp av reinfôr i våres fikk støtte til det. Det er også derfor det ble satt av penger til og gjennomført uttransportering av fôret. Som vi vet, så er det jo veldig mange av disse reinområdene som ikke akkurat ligger nær brede motorveier, så de ble transportert ut med helikoptere. Og fylkesmennene følger nå både opp dette og eventuelle lisenser for uttak videre. Selv om situasjonen i år er spesiell, og vær og snø er hoveddelen av årsaken, så er vi nødt til å forberede oss på at dette kan skje igjen. Klimaendringene treffer distriktene beinhardt. Det treffer landbruket, og det treffer nettopp reindriftsnæringen. Fortsetter utviklingen vi har sett i nå, så kan det true reindrifta i mye større grad enn det rovdyrene gjør i dag.